Ja, hallo, ja. Der er dere. Det er litt mørkt her, men ja, ja. Neida, men jeg vil først gratulere Lørenskog Veterankorps med 40-årsjubileum i år. Takk til publikum for at dere stiller på denne jubileumskonserten. Dette skal bli en flott og underholdende forestilling, så det er bare å glede seg. Så takker jeg æresmedlemmer og deres nærmeste som vil stille opp her i kveld. Lørenskog Veterankorps er svært stolte over å ha dere med på laget. Dere har betydd utrolig mye for korpset gjennom veldig mange år. Ordfører Ragnhild Bergheim sitter foran her. Takker deg hjertelig for at du ville komme på konserten vår i kveld. Vi takker også for at du og kommunen er svært velvillig overfor korpset vårt med å stille øvelseslokaler gratis til rådighet, pluss møterom når vi trenger det, i Lørenskog hus. Kommunen og Lørenskog hus støtter opp i veldig stor grad i mange sammenhenger, som vi setter umåtelig stor pris på. Tusen takk! Lørenskog Musikkråd fortjener også en stor takk for den gode støtten vi alltid får fra dere. Dere gjør en fantastisk god jobb for musikkorganisasjonen i Lørenskog. Leder Lars Jakobsen, vet ikke om du er her i dag, han er kanskje i Trondheim, som de fleste andre korpsfolk er nå. Men tusen takk skal dere i Lørenskog Musikkråd ha. Og OK Bingo, de har støttet oss med betydelige beløp gjennom flere år nå. Det hjelper korpset veldig. Rune Steffens, der borte, hei hei. Daglig leder av OK Bingo fortjener en stor takk. Håper vi kan bli tatt i betraktning på lista kommende år også. Det er bra. Hjertelig takk til alle dere i OK Bingo selvfølgelig da. Og Christian Bell, Kristoffer Engen, Daniel Rokstad, pluss alle involverte lyd- og lysteknikere her på huset, er alltid positive og stiller opp når vi spør. Uten dere hadde det ikke blitt den konserten det blir i kveld heller. Tusen takk! Og så er det mange fra våre egne rekker som har bidratt også i forbindelse med den jubileumskonserten her og fram mot den. Og da vil jeg nevne noen spesielt. Det er kanskje litt dårlig gjort det, men jeg gjør det nå da. Det er stor takk til Jonny Johansen. Han spiller saksofon her. Og som har laget lysbildeframvisning vi kommer til å få se på lerretet bak oss mens vi spiller Gamle minner. Det er historie om korpset som dere kan glede dere til å se. Og takk til Finn Arne Halvorsen. Han spiller trombone og sitter vel bortover der, ja, der. Han,
Han har bidratt med fantastisk PR-jobb med utrolig bra pressemelding om LVK i papiravisa Romerikes Blad og nettsidene deres. Så det, de som har lest Romerikes Blad i går, så jo den voldsomt svære, over to sider faktisk, med bilder og historie om korpset da. Det er stas. Så, og ikke minst så har han også sørget for trykking av programmet. Dere har forhåpentligvis fått med dere fra utgangen her og inn. Og så er det takk til Bertil Bariton. Han sitter bak her. Han har sørget for annonser til programmet vårt, som dere ser. Og det er ikke bare bare å få til, altså. Så det hjelper også veldig bra på støtten til korpset vårt. Så skal vi se. Da setter jeg meg. Og nå, mine damer og herrer, ta vel imot Lørenskogs egen supertrombonist, arrangør, multiinstrumentalist, Even Skatrud! Takk, takk. Det var tusen takk for den fine Skal vi danse-introen, Finn. Hvor er det der? Der er det, ja. Det er sikkert fordi jeg har vært med 7 år, så kan vi danse at vi vil gi om at jeg skal få den følelsen og føle meg litt trygg. Men jeg er da Lørenskog-gutt, gått til Lørenskog annet skolekorps, og veldig hyggelige ord fra deg, Finn. Og så har jeg da hatt anledning til å henge litt med den gjengen her. Ja, jeg håper dere ser at det er en generasjonskløft her. Enn så lenge. Men i hvert fall, vi har faktisk holdt på med det, for når Finn ringte først, så syntes han det var viktig at vi skulle øve litt, og Knut og vi snakket sammen, og har vært på flere øvelser, holdt på, så egentlig fått litt innsikt i hverdagslivet til dere, og så har jeg faktisk vært der i hele dag og hørt på øvelsen, og dere skal få et fint program, altså. Et variert program, bredt program, ikke for langt program, nå skal ikke jeg prøve å prate alt for mye. Det tenker jeg skal gå bra. Men først og fremst, så skal jeg ønske dere velkommen til 40 år, med stor spilleglede, for det er det vi skal feire her i dag. Fordi her har holdt på i 40. Jeg husker når dere kom. Jeg tror det jeg ikke var første konsertbarn. Det ene bildet som dere skal vise. Mamma, snakker jeg for fort nå? Går det bra? Ja. Mamma sier at jeg tenker før du snakker, og snakker litt saktere. Det er ikke drikke kaffe i dag, men det skal gå bra. Men jeg tror jeg husker ene bildet deres er fra Skåre kirke, fra altertavla der. Sjelden jeg bruker altertavle-referanser. Men i hvert fall, da hadde dere uniform. Det pleier dere ikke å ha, sier dere. Og så er jeg ikke helt sikker på om dere har marsjert noen gang, men at dere har spilleglede, det er jeg helt sikker på. Dere er en koselig, rar liten gjeng, og jeg synes rar er bra, da. Når jeg sier folk er rare, tenker jeg, det er bra. Litt sånn som Marvin Dansen. De åpna med en låt som en bandologi, eller bandology, hvis jeg skal si det på kult. Og så skal vi da ha en låt som nå, da er et potpourri av Kjell Hagen. Han har vi jo lest om hva han har gjort inne på doen på bussen i avisen. Jeg har ikke fått med det. Dette korpset her har praksis for å låse inn dirigenter på doen på bussen. Kjell Hagen er en veldig respektert dirigent. Har jeg alltid, for meg så var det sterk kost å høre at dere pleier å låse han inn på bussen på doen der. Men han har skrevet et potpourri som heter Gamle Minner, og da kommer dette fine slideshow opp, så det er bare å glede seg. Her ser dere gamle kjente. Så Knut, du får sveive i gang. Thank you.
Rørskog Veterankorps, en moderne 40-åring. For dere som ser godt her nå, så jeg har nok merket at dere har blitt ganske moderne, fordi dere bruker mail. Dere ble ikke noe kjempeimponert, men altså... Men det ikke bare... Jeg har også sett at noen har elbiler. Miljøvennlig korps. Dere har også, se her, dere har sett at man trykker. Man trenger ikke å trykke på papir, man bruker iPad på notene. Det det noen andre som har bakket her også. Og så har du sånn der pedal. Ja. Men du ser han har den på høyre side, fordi da kan andre tulleklikke. Så jeg har hatt sånn pedal i 12 år, men min kollega er så barnslig, selv om det snart 6 år, så han trykker hele tiden, så jeg har aldri med pedal på jobb. Det faktisk helt sant, det kan jeg finne på. Vi skal over til låt til, altså nå jeg ikke helt sikker på snittalderen her, men for de av dere som da sånn godt over 60, så har dere kanskje hørt om Kjell Karlsen. Ikke hørt om Kjell Karlsen? Ja, ikke sant, takk. Jeg vil gjerne sitere Kjetil Rolnes, den kjærligheten dere gir til oss, speiler vi tilbake. Så når jeg stiller spørsmål, svar. Mye morsomere. I hvert fall, Kjell Karlsen, for 10 år siden så sa han at Grieg var egentlig jazzmusikker og det. Han ville gjerne gi musikken til Grieg tilbake til ungdommen. Det sier jo litt om hvor gammel Kjell Karlsen var, for det veldig få ungdom som går og hører på jazz om dagen, egentlig. Eller de går gjerne på musikken eller sånt, men i hvert fall da skulle han gi ut en plate som heter Grieg in Jazz Moods. Og der skulle jeg da skrive 4 av låtene, det var masse arrangører fra Skandinavia. Og så da skulle jeg skrive en låt som heter Det Rondane, kjenner du den? Bo ser jeg at slike fjell, og da, ja, jeg har aldri sunget her før deg, sånn her. Og da skulle jeg skrive en sånn jazz-drakt. Det var ikke så lett å finne helt ut hva det skulle bli, men det ble da en litt sånn... sensuell bolero-aktig greie. Da er det spilt inn på en plate. Der skjedde det noe rart, for der kom det på noe rare greier som ikke jeg skrev i mine noter. Men når vi sånn vi gjør i dag, det er sånn jeg tenkte at det skal være, for dere har øvd ganske bra. Så hvis vi gjør sånn som vi gjorde i sted, da blir det bra. Passer du på det, Knut? Ja, da skal jeg hjelpe til Roa. Thank you.
noe koselig å gjøre sammen. Det rollene av Grieg, vi skal gjennom de tre store her I dag. Jeg skal snakke litt mer om det senere, men husk, nå har vi gjort Grieg, og må ha litt Grieg. I dag så skal vi også fortsette med en låt som heter Bestefar-vise, men altså etter å ha sjekket litt mer med gjengen her, så kanskje Oldefar-vise mer passende. Jeg prøvde I hvert fall å gjøre en sånn sjekk på hvor mange bestefedre og hvor mange oldefedre der, og det var ingen som hørte hva jeg sa, så jeg fikk noe svar. Men jeg synes I hvert fall det var et bra initiativ som kan få konferansier. Men vi skal da gjøre bestefar-vise av Dolmen og Lorentzen, og arrangert av Erik Gilje. Vær så god. Den synes jeg dere skal ha med på neste konsert, og jeg blir glad, altså. Dere lurer sikkert på hvem som står foran med flotte sko og varme armene. Ikke meg. Knut Andersen. Dirigenten, han har vært dirigent her I 12 år. Stemmer det? Og så har du NMF har brukt deg som dommer og alt mulig sånn I 10 år, så du vet hva du... Når du sier at det feil, det feil. Ja. Ja. Og når det bra, så det bra. Og så har du, vi har gått på samme kulturskole, Norges musikkhøyskole, også kalt kunstens tempel, blant venner. Ja, bra dere lo. Ironiserer noe høykultur. Og så bor du på Fjellhammer, da. Vi har vært hjemme hos deg og snakket om musikk og hva vi skal gjøre. Så vi ikke helt naboer, men ikke så langt unna. Og så har vi spilt mye med min nærmeste kollega, Jens Petter. Så, ja. Så vi, egentlig så vi bestiser, vi visste det ikke før I høst. Naboer, da. Det blir mye prat, altså vi har notert så sinnssykt med. Neida. Men det jeg har tenkt litt på da, hva Lørenskog Veterankorps? Så det morsomme for meg, som da gikk I Lørenskogland skolekorps, må jeg selv si at jeg korpsentusiast. Har gått I korps I alle fra jeg var 6 til jeg var 18, og så fortsatte jeg dirigere korps fra jeg var 18 til jeg var 36, tror jeg. Og så hadde jeg så mye barn hjemme.
Så jeg tenkte det var så greit å fokusere på de, så nå har jeg drivet en litt sånn voksenkorps. Men det som hyggelig med å komme hit, da ser jeg jo liksom, jeg var det skrev her, en institusjon av bra korpsfolk i sin beste alder. Ja. Også kalt korpsforeldre og korpsvakter da jeg vokste opp. Det mange av dere, men dere har ikke blitt litt skvett eldre da. Det ikke nødvendig. Vi skal etter hvert korps som drar på seminarer og gjør noe, vet du, de pleier også å dele opp i sånn ensemble for at alle skal få lov å teste oss litt mer. Og her i Lørenskog Veterankorps, så har vi da Lørenskog Veterankorps treblås ensemble. Og da skal vi ha inn instruktør, dirigent og mentor, trompetguru. Jan Fredrik Kristiansen skal ta podiet her nå, så får dere spille ordentlig. Velkommen og god! Fredrik Kristiansen og treblåsensemble i Lørenskog Veterankorps. Nå skal jeg stille dere litt spørsmål, skal vi se om dere klarer å svare på det. Folkemusikk, jeg vet ikke om det er så mange folkemusikere av dere, men hvis dere skal gjette hvor dere tror at den største folkemusikksamlingen i Norge er? Hva? Valdres, ja, det ville sagt noe sånn, eller Voss, tror jeg hadde sagt hvis jeg ikke visste bedre, Valdres eller Vågå, eller et eller annet sted hvor de har bunad, tenker jeg, hadde jeg gått for.
det vi har i det her også. Men i hvert fall, jeg tror dere blir overrasket ved å høre at den ligger på Kjeller. Det tror jeg dere ikke. Den største folkemusikksamlingen i Norge ligger på Kjeller og på fylkesbiblioteket der. Og da har vi i det som det heter Akershus før da, der var det et veldig bra musikkråd, akkurat som vi har her i Lønnsborg, et veldig bra aktivt musikkråd. Så Akershus musikkråd har samlet inn masse folketoner i mange år. Det rare med dette her, for jeg fikk oppdrag for en del år siden, jeg skrev det for storband, og så har jeg skrevet for korps etter hvert. Og da er det nemlig sånn at folketoner i fra Romerike, de går i dur. Folketoner fra Vestlandet, de går i mål. Så det kan dere virke som det er veldig trist på Vestlandet, og veldig lykkelig på Østlandet. Vi bare kan si at sånn er det. Men vi skal i hvert fall høre en galopp, som da er fra folkemusikksamlingen på Kjeller. For da fikk jeg bare flere hyllemeter med noter, så bare event, velg en sang du liker, og skriv den. Så det gjorde det da har jeg en artig liten rar historie faktisk, for da skrev jeg en låt med Tullingen. Tullingen, jeg vet ikke om dere har tenkt så mye på, men Tullingen for 100 år siden, det betydde kanskje litt mer enn nå. Det ikke sånn som Tullingen som står på scenen og prater nå. Tullingen kunne være litt mer negativt. Og kjapt som meg så begynte jeg da bare å skrive det stykket om Tullingen uten å lese alle versene, for det var voldsomt mange vers. Og det var veldig sånn tullet og morsomt og veldig bra, og jeg skrev det liksom glad. Og så ble det bare tristere, for det handlet jo om en gutt som hadde det vanskelig. Så det ble veldig, veldig trist, så da gjorde jeg rett og slett en arrangementsmessig utrolig dårlig jobb. Så det ble veldig trist på slutten, så da ble det egentlig ganske bra dramaturgi da, synes jeg. Men vi skal ikke gjøre Tullingen, og det er ikke noen saken å gjøre det helt klart. Det var et sidesprang fra den gode sorten. Så nå skal vi spille galopp av Christian Wærli. Vær så god. Thank you.
Ja, den ganske vanskelig den, for det skrevet for at den skal kunne spilles med spillemannslag også, så det ikke noe snill toneart. Og så altså, skriver jeg litt for mange toner, for jeg har ikke så mye empati for de som skal spille, så jeg får høre at den sitter sånn. Og da, man gjør det og spiller i korps, da har man sliten i leppa. Vi skal videre, nå var det jo sving, så vi skal videre til en annen låt, skal vi få lov å hvile leppa litt, for den slitt som den her også. Vi skal over til West Side Story, og sist jeg var med og spilte West Side Story, det var, vet du hva Moster om ting er? Bøblo. Husker dere det var en sånn kjempeorkan i Norge i 2014? Som var bare helt krise, vi måtte binde fast barn og koner og trampoliner og båter. Og den traff sør-vest av Norge. Hardest å traffe en Bøblo, klokken 9 på kvelden. Klokken 9 på den kvelden, så startet jeg å spille West Side Story utforstilling på Moster om ting. Det første og siste gang jeg spilte i orkan, og det var kjempegøy! For jeg satt nemlig inn i en sånn fjellhule, men disse nette danserne som prøvde å danse på West Side Story over scenen, de gikk jo vekk mellom. Det var... HMS har ikke kommet til underholdningsbransjen enda, vi venter på det. Men i kveld så er det HMS. Vi marsjerer ikke plutselig eller sånn, for eksempel. Nå skal vi høre West Side Story, det er bare å glede seg. Det er Leonard Bernstein.
filmer. Hørte dere hvor flotte ordene var? Ja, jeg sto midt i eksosen deres bak dem, og de har tutt bakover. Det var ganske friskt. Det er bakover kalsyke, men fint var det. Nå skal vi gjøre noe som egentlig litt emosjonelt, skal jeg nesten si for min egen del. Fordi nå skal vi skal spille Bunch of Bones. Det tror jeg spilte som første gang i gamle Storstua på Triaden. Det sikkert var 12 år. Og jeg har vært så heldig at jeg gikk da i skolekorps her i bygda. Da jeg var en liten gutt, og da var det sånn at da var det så bra korpsmiljø, så da var egentlig Norgesmesterskapet ble egentlig avgjort på nede i Romerike. Blant skolekorps. Det er ikke tull igjen. Det var liksom de fem beste skolekorpsene i Norge var på nede i Romerike. Det var 16 Lillestrøm og Lørnskog 1 og 2. Og nå slenger de fra øvre Romerike. Ja, og da grunnen til at jeg har blitt så heldig at jeg kan leve av musikk og reise rundt og realisere meg selv, håper jeg å si. Tror jeg rett og slett var fordi at jeg fikk lov å spille med så veldig mye flinke musikanter som er eldre enn meg. Og da, fint har du så hentet det til meg da, så slipper jeg å kløde til med etterpå. Ja, så, og da skulle vi spille sånn trombone-solo, nå skulle vi spille sammen. Og da var jeg 12 år, de andre var vel 17-18, og det er fremdeles mine beste venner en dag i dag. Liker å henge med gamle folk, sier. Og da var det altså sånn at da var jeg så liten, var litt liten og stuttjukt, så da var ikke jeg like høy som de andre, så da sto jeg i midten der da. Og så skulle vi spille, så tok de bare tak i, hva heter det, skulderen. Tak i skulderen min, løftet opp, sparket en bøtte under meg, og satt meg på bøtten for at det ikke skulle se dumt ut. Og nå, 30 år senere, vi ser på klokka, det er litt rart, så skal vi gjøre det på nytt. Men ikke noe løfting nå, for jeg tror kroppen min tåler det. Vi må gjøre som Knut sier. Litt pinlig stille, tåler dere. Thank you.
Da det 20 minutters pause, hverken et sekund eller mindre. Jeg ganske strekk. 20 minutter, ses straks. Thank you.
Ja, for en start på andre avdeling. Nå hørte vi festen Polonese av Svensen. I Norge så har vi tre store komponister. Nå jeg på tynn is, altså. Musikkhistorie ikke mitt kjernelement. Når studenter spør om det, for da jeg sier, ikke spør det, det blir flaut. Jeg foreleser i satsværet, ikke musikkhistorie. Men, jeg lærte litt i dag av Knut, da. Og da det sånn at vi har Svensen, og så har vi Grieg. Og så, hvis jeg skal tolke litt fritt, så har vi da Finn Halvorsen. Halvorsen, Grieg og Svensen. Og så, ja, du kan få applaus for det, Finn, hvor du? Ja. Jeg har vokst opp, han var fin overalt, han var formann, han var konferansier, han var pappa i korps, ikke sant? Og nå er han til og med stjernekomponist. Og så, det er alltid gøy med ting som du ikke vet på forhånd. Jeg har lyst til å kaste glans med en annen person. Er det noe for å merke de fantastiske paukeslagene bak her? Ja? Nå har vi... Ja, men jeg kan vente litt langt, vi skal få klappe inn med, for Kristin, hun kan ikke noter. Og hun har spillet litt Harlingfelle før, og folkemusikken, de kan vi få til hva som helst, de bare vet ikke selv egentlig. Så begynte hun for 4 måneder siden, hun er aspirant, og har aldri spilt tromme før. Og hun, du fikk den nota her på forrige øvelse, var første gang i stad. Nei, ok, la på litt nå. Ja, men nå kan du få en ordentlig runde applaus. Ja, nå skal vi ut av komfortzonen her, det er det som blir litt spennende nå, for nå skal jeg, for de som da, hvis ikke dere har tråkket stykker alt da, det som har gått forbi her, det hadde jo reddet meg godt egentlig. For nå skal jeg gjøre noe som jeg gjorde veldig mye før, og da var jeg veldig god på det, da hadde jeg det i ryggraden. Og nå er det ganske rustent inn i hjernen et sted, jeg skal da spille med meg selv og lage sampler litt og sånt. Og det som er skummelest med dette her, er at det morsomt å spille er at man får reise mye rundt omkring i verden. Og så har jeg alltid hatt noen kollegaer som har sagt at New Orleans, Evel, du må reise til New Orleans. New Orleans, det er sånn fantastisk, så jeg tenkte, så bra kan ikke New Orleans være. Så gøy er det. Det er greit at det kommer fin musikk derfra. Men i hvert fall så ble det sånn at plutselig et år så havnet jeg på 3 forskjellige turnéer, som da ble 4 uker i New Orleans tilsammen på 1 år. Åh, Gud, for en by! Kanskje teit å trekke Gud inn akkurat det, det er mye annet enn det, tenker jeg. Men New Orleans er altså, det var en utrolig sterk opplevelse for meg, og jeg dro dit med en annen som heter Trisha Botet, som er en fantastisk amerikansk jazzsangerinne, som har da forelsket seg i en brøytebilsjåfør fra Strand da. Så, ja, det er litt vakkert. Ja, så hun tok med seg dit, altså, da spilte vi faktisk headlinea, som det heter da, det er det øverste navnet for plakaten, på USAs største jazzfestival, så da er New Orleans Jazz and Heritage Festival. Og da er det faktisk da sånn, i den musikkbransjen da, så er det, da hadde vi ikke arbeidstillatelse i USA, så vi kunne ikke skrive om det i avisen, vi kunne ikke ha navnet vårt på plakaten, det stod bare Trisha Botet, with friends. Så vi måtte reise inn gjennom tollen og juge så det sang, og det er jeg god på. Så vi kom oss dit, holdt på å bli avslørt, hjalp ikke å si at I'm a music teacher from Norway who loves jazz. Men nesten gjennomskua, men vi kom inn alle sammen, og så spilte vi da på den festivalen. Og da gjorde jeg da det jeg skal gjøre nå, at jeg skal spille banjo med trombona mi. Og det virker som en god idé når det er i Norge. Det virker ikke som en god idé å reise til Berlin, så prøve å spille banjo på trombona i banjoens hjemby. Men jeg gjorde det, jeg fikk ikke juling, og det gikk bra. Så nå skal vi prøve litt på det, og så da, hvis det går gærent, så tenker jeg da, for dere bare ta det på skjerm, altså. Ja. Det er jo morsomt å si at folk ikke får til ting, er ikke det? Det er derfor jeg liker reality-tv. Ja, da prøver jeg meg fram.
Det kunne gått så mye verre. Altså, det noen jeg tenker på? Nei, jeg har hatt gleden av å spille på Nobelprisen noen ganger, og det jo... Jeg pleier egentlig aldri å bli nervøs. Det tenker jeg en god egenskap. Men da ble jeg veldig nervøs, ikke på mine vegne, for da stod jeg med Jarle Bernhoft. Det husker han. Ja, selvfølgelig husker han. Han det samme opplegget, men han tusen ganger kulere enn meg. Men han gjorde det her live på Nobelprisen. Der det 1,5 milliarder seere live. Og for meg å stå og spille trombone der, det tenker jeg ikke så mye forsøk på smug eller Nobelprisen egentlig. Feil feil. Men da trykket Jarle feil på generalprøven. Man skulle jo tro at han kanskje juksa, men han så flink, så han gjorde ikke det. Så da på generalprøven så gikk det til dunda, så han bare spjoink, og så gikk alt gært. Så akkurat da var jeg faktisk veldig nervøs, men han jo drittig, så det gikk bra. Flink han. Ja, nå skal vi gå videre til en fyr som heter Evert Taube. Og der har jeg googlet masse om neste låt, og hele den historien tror jeg blir oppi. Vi skal høre Kalle Skjevens vals av Evert Taube. Kjør på. Thank you.
kjenner jeg sommeren her kommer, altså, River Tog. Vi skal fortsette med et stykke artig musikk. Knut ringte seg, Even, du kan vel spille Sharpass? Og så er jeg dårlig på å si nei. Det var en periode jeg hadde en lapp i lomma, så jeg slapp å si nei, kunne bare lese nei. Men det blir samme resultat ut i telefonen. Men vi skal gjøre Sharpass, og ja. Det er bare å holde seg fast. Lykke til alle sammen. Thank you.
Holdslott ifra nedre Romerike. Ja, det er sånn. Thank you.
Knut Andersen. Det ser ut som det skjer noe bort på flakka der. Så skal jeg være stille. Nei, da, men da skal vi avslutte forestillingen vår. Men først, før vi avslutter helt, så har vi en hilsen fra ordfører Ragnhild Bergheim, som ønsket å si noe. Ja, kjære alle sammen og kjære Lørenskog Veterankorps. Vi er så utrolig heldige i Lørenskog, som har så rikt korpsliv. Det er jo mange kommuner i Norge hvor det å holde liv i korpset er en evig kamp. Og her har vi akkurat hatt distriktsmesterskap i korps med tre skolekorps. Og vi har musikkorpset som er i Trondheim å konkurrere, og så har vi det flotte veterankorpset. Så her i Lørenskog her gror korpsen, og det er veldig bra. Det var noen som sa at vi skal ikke ha noe, bare noe å leve av, men vi må ha noe å leve for også. Og hva hadde livet vært ute av musikk, sier jeg. Og så synes jeg det er veldig godt å høre at dere opplever at kommunen er en støttespiller. Og jeg tror det med frivillighet og opplevelser og ting som binder folk sammen og gir folk gode liv, det er noe som blir mer og mer viktig fremover. Så tusen takk for at jeg fikk være med på denne her jubileumskonserten. Nå 40 år, det er litt av en bra alder. Og så er det jo sånn da, at når man har jubileum så må man jo, og bursdag, så må man jo få bursdaggave. Så jeg har med 10 000 kroner fra kommunen. Ragnhild, at det kontonummeret du fikk, det til meg. Så. Nei, Ragnhild. Tusen takk. Det var overraskende og veldig hyggelig, da. Det var bra. Og så skal vi se. Så skal vi jo takke våre, som har vært med og ledet oss her i kveld, og vært med og spilt også. Så dirigenten, Knut Andersen, sier tusen takk for en glimrende jobb med oss. I år også, for å si det sånn da, pluss viktig ledelse gjennom denne konserten. Så ser vi frem til videre gjennom året. Vi har mye, mye som vi skal gjennom, for å si det sånn da, i år, i jubileumsåret. Jan Fredrik Kristiansen, tusen takk for jobben du gjør med oss, med og for oss treblåsere. Du blir satt stor pris på av oss alle. Tusen takk. Så har vi en konferansier, solist, arrangør og medspiller, Even Skatre. Tusen takk skal du ha. Håper jeg vi kan spørre deg en annen anledning nå. Bare hyggelig. Og så kan jeg jo bare avslutte helt med før vi tar siste låta vår. Det neste store for LVK i år, i tillegg til 17. mai, spilt på Flaggfjell og for de tre av sykehjemmene i Lørenskog, blir konsert i Storstua onsdag 7. juni, sammen med skolekorpset, LMK, voksenkorpset da, og den tradisjonelle sommeravslutningen med gratis utekonsert på festplassen utenfor hovedinngangen Lørenskog hus, tirsdag 13. juni. Og så kommer det høydepunktet da, blir deretter en jubileumstur til Frankrike i september. Det gleder vi oss til. Blir helt fantastisk. Jeg har skrevet den, så jeg ikke skal si noe feil der. Neida, det er kjempe, det blir kjempe, altså. Så det blir stort. Og etter det så har vi enda en ting. Vi inviterer til en underholdende konsert med tre korps.
der oss selv, Oslo Brannvesens Musikkorps og Oslo Postorkester i samfunnssalen på Kjenn skole søndag 12. november. Et fint og innholdsrikt jubileumsår, med andre ord. Så bare hold kontakten med oss, så får dere vite hva som skjer av spennende ting utover i året.